Da skal vi vise litt ulike tilberedningsmetoder her med kylling og med svin. Det vi skal begynne med å lage en farse. Vi skal lage farse på kylling. Lager man farse på kjøtt som okse eller svin, så det en fordel å kverne opp kjøttet først på grunn av tettheten i kjøttet. Kylling mye lettere kjøtt, så da har vi bare kuttet det opp i små biter. Da skal vi kjøre dette her til en farse. Viktig at vi først har i salt, slik at det binder. Kjører det lett sammen, og så skal vi spe det med egg og med fløte. Så skal vi smake det til med pepper helt til slutt. Da har vi en ferdig farse her sånn. Veldig fin i konsistensen. Pass på at den ikke blir for fast, fordi når man da skal varme den etterpå, så vil den sette seg litt mer enn han fra før. Da tar vi farsen bare over igjen i en bolle. Så smaker vi det til med pepper. Nå dette her en helt plain, naturell kyllingfarse. Her kan man jo eksperimentere og smake seg frem til å bruke urter man liker. Estragon for eksempel jo veldig godt med kylling. Da skal vi vise hvordan vi farserer. I og med at vi har laget en kyllingfarse, så det naturlig at vi da farserer et kyllingbryst, for eksempel. Da har vi et kyllingbryst her, helt uten skinn og vingebein. Det finns flere måter man kan farsere på. Vi skal vise en veldig enkel og fin metode å gjøre det på. Da har vi et kyllingbryst som vi snitter langs siden. Så bretter vi det ut, og så skal vi da legge farsen inn i midten her på kyllingen. Og her det også viktig at man ikke bruker alt for mye, for man skal bruke kyllingfarsen som et, så også skal binde kyllingen tilbake når vi skal varmebehandle. Da det kyllingfarsen i midten, så bretter vi kyllingen tilbake igjen, så han nesten får sin naturlige form. Så for å hjelpe den her nå når vi skal varmebehandle til at den blir fin og det blir et helt stykke, så skal vi rulle den sammen. Da kan man enten bruke klingfilm eller plastikk, eller kan bruke aluminiumsfolie som vi har her. Da ruller vi den opp. Sørger vi for at han setter seg godt i kantene med å knipe den inn. Så blir det en fin rull. Da skal den her stimes i ovnen. Da kan vi stive den på ca. 70 grader i ca. 10 minutter. Da den forhåpentligvis perfekt helt igjennom. Når den ferdig da, så kan vi enten servere den akkurat slik som den eller vi kan svi den litt av i panna så han får en stekeskorpe. Det vi til slutt skal vise da fritering. Da har vi valgt å bruke kylling. Det veldig bra å fritere. Man kan også bruke andre typer møre kjøttstykker av okse for eksempel, ytrefilet eller lignende.
Det vi da har vi strimlet litt kyllingfilet. Vi har laget en frityrrøre. Der har vi øl, mel, maisenna, bakepulver og litt eggevitte, der alt pisket sammen. Vi krydrer først kyllingen, for vi har ikke spesielt med krydder i selve frityrrøra. Så panerer vi kyllingen i mel. Når vi panerer den først i mel, så legger også frityrer seg mye bedre rundt kjøttstykket. Så dupper vi den i røra, og så skal den rett over i frityren. Og her er det viktig at man ikke kutter for store biter av det kjøttet man skal fritere, på grunn av tiden det skal ta. Det skal gå fort å fritere, og det skal heller ikke bli brent. Er det for store stykker, så blir det sannsynligvis brent før det blir ferdig gjennomstekt. Da er det også viktig å legge inn ett og ett stykke, slik at det ikke setter seg sammen og fester seg, og det blir en stor klump med kyllingen når vi friterer. Ser man? Frityrdeigen sufflerer, det vil si han eser veldig rundt kyllingen og blir veldig fin og stor. Den ser mye større ut enn det egentlig var. Sånn, da har vi fritert kylling. Da kan vi vel se hvordan det ligger an med kyllingen som vi har forsert også. Det er litt vanskelig å kjenne om han er ferdig eller ikke, så vi må nesten ta en liten titt på den. Her kan man også bruke et steketermometer dersom man ønsker det. Her ser man at man har en fin rull med kylling. Da kan man enten servere den slik som dette her, krydre den litt med salt og pepper, eller man kan svi den litt av i panna før man serverer den. Det er opp til enhver.